du ser her. Dette en serie fra Jasper Johns, Crosshatch. Som jeg synes var litt spennende, som jeg har laget en ny serie maleri med. Som du ser her. Jeg har liksom prøvd å stramme det opp litt mer, så det kommer litt mer I mitt uttrykk og mine farger. Men det liksom samme prinsippet som det han lagde for, ja, nå var det 60-tallet.